Vi går til valg på økonomisk politikk og på frihet. Mange har det godt i Norge. Det ingen krisestemning. Men det noen mørke skyer i horisonten som vi må ta på alvor. Og det jo heller ikke sånn, og for å avlegge foreløpig sittende statsministeren en liten visitt til, at det eneste som står mellom Norge og Hellas Jens Stoltenberg. Kan i hvert fall hende at oljen må tillegges litt mer av verden i hvert fall. Men andre land står nå midt oppi krevende omstillinger. De omstiller, de slanker, de effektiviserer, de kutter byråkrati. Hva gjør vi? Fint lite. Og mange borgere i dette landet ser det potensialet vi har for forbedring. Vi har tilsynelatende lav arbeidsledighet i Norge. Det i hvert fall det vi blir fortalt. Men det kommer faktisk veldig an på hvordan vi fører statistikken. Og la meg ta noen av de litt mer skjulte sidene ved den lave arbeidsledigheten i Norge. 600 000 mennesker i arbeidsfør alder i Norge står utenfor arbeidslivet. 600 000. Det hele Oslo by. Og i slutten av 2012 så var det 84 000 mennesker med nedsatt funksjonsevne som ønsket jobb, men som ikke fikk det. Med andre ord, personer som egentlig burde vært på arbeidsledighetsstatistikken til Jens Stoltenberg. Og av de 84 000 så var 18.000 under 25 år. Og bare de siste to årene så har jo utviklingen gått feil vei. Da har 37.000 færre funksjonshemmede kommet i arbeidsliv. Og det stikk i strid med alle festtaler jeg hører fra Anniken Huitfeldt. Derfor trenger vi en jobbstrategi. La meg gi dere et eksempel. Hvis vi klarte å få bare 100 av dagens unge uføre inn i arbeid, så gir det samfunnet en gevinst, en økonomisk gevinst, på 1,1 milliarder kroner. I tillegg selvsagt til det som enda viktigere, nemlig hva det gjør med hver enkelt av dem som har blitt fortalt at vi ikke har bruk for dem. Men ledigheten øker også. Den reelle arbeidsledigheten øker for ungdom mellom 15 og 24 år. Og når vi da ser rapportene fra Sør-Europa, hvor det meldes om en tapt generasjon, fordi de står på utsiden av arbeidsmarkedet, så forteller de oss at vi heller ikke kan lene oss tilbake. For også vi har et ansvar for å investere i vår egen fremtid, investere i vår egen ungdom.